Skjærene, de noen luringer. 25 sekunder etter at jeg hadde gått inn døra, så var de der. Jeg hadde hengt opp kokosnøtt med meisemat, kan du si, eller småfugler. Men de er jo rene papegøyene, de er skjærene. Og de er rundt omkring ved vinduer og hustak og overalt. Og leter etter mat. Og nå som det har snødd så mye, så er de ekstra lure. De ser alt som foregår. Og de opptrer i flokker. Og hvis en ser noe mat, så kommer alle i full fart. Og her om dagen, når jeg var ute og måka, så jeg masse kråkefevler, forskjellige svartkråker og vanlige kråker og kaie og måker, og alle de som jeg har nevnt her da, inkludert skjæra, det er altetans. Så hvis de ser for eksempel en skadet fugl eller et dyr, så opptrer de flokk og gyr på. Så det er noen ordentlige luringer. Fra gammelt da, så ble de sett på som noen tjuveradder. Det var mange som fikk skylda for å ha stært sølvet, men mange ganger så var det skjærene som hadde vært i vinduet og stært med seg sølvskjer. Blanke ting, det liker de. Det drar de med hjelp til reiret og legger det inn der og pynter med det. Eller om de viser det til hundfuglen da. For å være litt flink da. Så det er noen ordentlige luringer. Roter i søppel og overalt. Det ser ut som de samler opp mat i kråsen så mye den kan, og så flyr den gårda og gjemmer et eller annet sted, og så kommer den tilbake. Så det er noen ordentlige luringer, de er skjærene. 8 fugler er å se på en. For de som ser på programmet Åndenes makt, og som de som melder seg på der, fordi de har problemer, de burde nok se litt etter skjærer også, for de er rundt huset og banker og styrer titt og ofte. Og på leiting etter mat, og de er overalt og hakker og banker og drar ut isolasjon og nei, så mye av det skyldes nok skjærene ut av lyder og diverse skjærer.